Leksjon 1. Anvendelse av kunnskap. Vi bruker mye tid på å studere teori i disse bøkene. Det er sant at akademisk kunnskap er svært viktig for eksamene våre. Du må imidlertid bruke den kunnskapen for å lykkes i den virkelige verden. Jeg håper også det, men det er bedre å tilegne seg praktiske ferdigheter tidlig. Mange bedrifter ser etter ansatte med praksiserfaring. Jeg burde søke på en stilling på det lokale sykehuset i sommer. Det er en utmerket idé for å forbedre din profesjonelle CV. Tror du at teknologien vil forandre måten vi jobber på? Kunstig intelligens er allerede i ferd med å endre mange bransjer. Vi må lære å jobbe sammen med disse nye maskinene. Tilpasning er nøkkelen til en lang og vellykket karriere. Jeg starter letingen etter en mentor i morgen tidlig. En mentor kan gi svært verdifulle råd fra sitt eget liv. Jeg er litt nervøs for å starte min første profesjonelle jobb. Det er normalt å føle seg nervøs når man prøver noe nytt. Takk for støtten i dette travle semesteret. Vi kan lese til avsluttende eksamen sammen på fredag. Jeg tar med notatene mine og litt kaffe til oss. Jeg skal se etter mer informasjon om praksisprogrammet. Leksjon 2. Historiske byer. Denne byen føles som om vi har reist tilbake i tid. Bygningene er svært godt bevart til tross for at de er så gamle. Nå finansierer turister som betaler inngangsbillett for å besøke denne fantastiske historiske byen mye av arbeidet. Det er en veldig god måte å bevare områdets skjønnhet på. Restaurering og vedlikehold er svært kostbare oppgaver. Jeg liker å se skuespillerne kledd i tradisjonelle klær. De representerer hverdagslivet til mennesker fra fortiden. Er det en ekte smed som jobber der borte? Ja, han lager jernverktøy ved hjelp av eldgamle metoder. Atmosfæren her er veldig fredelig og lærerik. Vi burde besøke den gamle kirken før den stenger for dagen. Jeg vil ta et bilde av tredørene. Vær forsiktig, for underlaget er veldig ujevnt. Jeg skal gå sakte, så jeg ikke faller på steinene. Mange kommer hit for å lære om nasjonal historie. Det er viktig å huske på våre røtter og vår kultur. Jeg skal kjøpe en suvenir i gavebutikken senere. Jeg håper pengene bidrar til å bevare denne byen for alltid. Jeg er sikker på at hver billett hjelper museet betraktelig. Leksjon 3. Innoverreise. Jeg har følt meg veldig opptatt og distrahert i det siste. Kanskje du burde prøve noen minutter med meditasjon i dag? Det er utrolig hvor mye vi kan lære ved å se innover. Det er definitivt en reise med selvoppdagelse og fred. Tar det lang tid å se forskjell? Du kan starte med bare 5 minutter hver morgen. Jeg synes det er vanskelig å sitte stille og være stille. Fokuser kun på pusten din for å roe ned sinnet. Tankene mine beveger seg alltid fra en ting til en annen. Det er normalt, og du må være tålmodig med deg selv. Jeg ønsker å redusere stresset mitt og forbedre fokuset mitt. Mange kjente ledere bruker denne teknikken for å holde seg produktive.
Jeg skal laste ned en enkel app som kan hjelpe meg med å lære. Det er en veldig populær måte å starte treningen på. Jeg håper jeg snart kan bli et mer fredelig menneske. Du vil merke fordelene hvis du er konsekvent. Jeg skal prøve min første økt hjemme i kveld. Fortell meg hvordan du føler deg når vi møtes i morgen. Jeg vil gi deg en fullstendig rapport om min opplevelse. Leksjon 4. Fantastisk opphold. God morgen, jeg håper du hadde en veldig avslappende natt. Mitt opphold på dette hotellet har vært helt perfekt. Vi er glade for å høre at alt var til din tilfredshet. Utsikten fra balkongen min var virkelig fantastisk. Er det noe annet du trenger før du drar i dag? Nei, alt har vært fantastisk, og jeg er veldig glad. Kokken vår vil bli glad for å høre at du likte frokosten. Servicen var veldig profesjonell og veldig rask. Vi streber etter å gi den beste opplevelsen for hver gjest. Jeg vil anbefale dette stedet til alle vennene mine. Vi ville være beæret over å ønske dem velkommen hit i fremtiden. Har dere hoteller i andre større byer også? Vi har 10 lokasjoner over hele landet akkurat nå. Jeg skal se etter merket deres på min neste tur. Din lojalitet er svært viktig for vår lille bedrift. Jeg har lagt igjen en positiv anmeldelse på nettsiden deres. Tusen takk for dine hyggelige og generøse ord. Jeg ønsker deg en veldig travel og vellykket sesong. Jeg håper å se deg igjen veldig snart, Anna. Leksjon 5. Uventet hjelp. Jeg så en veldig rørende video på internett i dag. Handlet det om at folk hjalp andre i lokalsamfunnet sitt? Ja, det fikk meg til å tenke på mine egne tidligere handlinger. Nå hjalp du noen uventet, John? Jeg hjalp en gang en eldre mann med å fikse det punkterte dekket hans. Det var veldig snilt, for han var sikkert veldig bekymret. Det regnet kraftig, og han hadde ikke telefon. Sa han noe til deg etter at du var ferdig med arbeidet? Han takket meg og ga meg en liten gave i form av mat. Å hjelpe en fremmed kan utgjøre en veldig stor forskjell. Det gjør meg glad for å være et nyttig menneske. Jeg fant en gang en mistet lommebok og returnerte den til eieren. Eieren må ha vært veldig lettet over å finne den. Hun gråt fordi husleiepengene hennes var inni den. Små gode gjerninger er det som binder oss alle sammen. Vi bør prøve å hjelpe en person hver eneste dag. Jeg er enig i at verden trenger mer medfølelse nå. Jeg skal se etter en mulighet til å hjelpe noen i dag. Jeg vil også bli mer bevisst på de rundt meg. Leksjon 6. Handleliste. Først må vi forvarme ovnen til riktig temperatur. Hva er den spesifikke innstillingen for denne typen pai? Sett den til 400 grader Fahrenheit for ovnen. Hvor lang tid vil det ta før kyllingen er ferdigkokt? Den må stekes i omtrent 45 minutter. Det høres enkelt nok ut for en nybegynner som meg. Jeg skal lage en handleliste for de andre ingrediensene. Trenger vi å kjøpe ferske grønnsaker på markedet?
Vi trenger gulrøtter, erter og en stor hvit løk. Jeg skal også kjøpe litt smør av høy kvalitet til skorpen. Skorpen må være veldig flakete og lett for å bli god. Jeg er veldig sulten bare av å tenke på dette måltidet. Vi kan servere paien med en frisk grønn salat. Det blir en veldig sunn og deilig middag. Sjekk om vi har nok mel i spiskammerset. Vi har en full pose med mel klar til bruk. Da har vi alt vi trenger for å begynne å bake. Jeg skal dra til butikken for å kjøpe grønnsaker. Jeg skal lage kyllingen mens du er borte. Leksjon 7. Ny butikk. Dette nye kjøpesenteret er mye større enn jeg forventet. Arkitekturen er veldig moderne og veldig lys. Jeg hørte at et kjent merke åpner en butikk her. Det høres bra ut. Jeg gleder meg til å se hva den har å by på. De selger veldig unike klær og tilbehør for menn. Jeg vil se på den nye skokolleksjonen i dag. Det er en veldig lang kø ved inngangen der borte. Folk er veldig spente på det store åpningssalget. Vi bør vente noen minutter til mengden beveger seg. Jeg håper jeg har størrelsen min i de røde støvlene. Du har et veldig godt eie for mote og stil. Takk, jeg liker å bruke ting som er annerledes. Denne butikken vil bli veldig populær blant lokal ungdom. Prisene virker å være veldig rimelige for kvaliteten. Jeg kjøper et nytt skinnbelte hvis det er på salg. La oss gå inn nå som køen er kortere. Jeg følger deg til baksiden av butikken. Jeg tror jeg ser de røde støvlene ved vinduet. Jeg venter her mens du prøver dem på. Leksjon 8. Innspilt melding. Det er viktig å virke profesjonell når du svarer på anrop. Jeg ønsker å gjøre et godt inntrykk på kundene våre. Hilsen din bør være enkel og veldig høflig. Hva bør jeg gjøre hvis jeg er borte fra skrivebordet mitt? Hvis du ikke kan ta imot samtaler, forklar det tidlig. Bør jeg inkludere det i den innspilte talemeldingen min? Ja, det kan du kanskje forklare i opptaket ditt. Jeg skal si ifra til dem når jeg kommer tilbake til kontoret. Be dem også om å legge igjen navn og telefonnummer. Jeg sjekker meldingene mine hver time i løpet av dagen. Det er en veldig effektiv måte å styre tiden sin på. Takk for at du lærte meg disse viktige kontorferdighetene. Tydelig kommunikasjon er nøkkelen til en fornøyd kundebase. Jeg skal spille inn den nye hilsen min nå, John. Vennligst snakk sakte og bruk en veldig tydelig stemme. Jeg skal øve på manuset mitt en gang før jeg spiller inn. Jeg er sikker på at du vil gjøre en veldig god jobb. Jeg føler meg mye mer selvsikker på jobben min i dag. Jeg skal lytte til meldingen din senere for å hjelpe deg. Leksjon 9. Svart kirke. Steffen Foster skrev mange sanger som vi fortsatt kjenner i dag. Musikken hans var påvirket av lydene fra barndommen hans. Som liten gutt hadde han blitt tatt med til en svart kirke. Musikken der var veldig emosjonell og veldig kraftfull. Han hørte mange åndelige sanger spilt ofte i løpet av den tiden.
Denne erfaringen hjalp ham med å skape en ny musikkstil. Det er interessant hvordan ulike kulturer påvirker kunsten vår. Sangene hans ble svært populære over hele verden. Noen synes tekstene hans er kontroversielle i moderne tid. Vi må se på historien med et svært kritisk blikk. Det er viktig å forstå konteksten fra fortiden. Musikk har kraften til å bringe forskjellige mennesker sammen. Foster blir ofte kalt den amerikanske musikkens far. Jeg har lyst til å høre noen av hans originale melodier. Museet har en stasjon hvor du kan bruke hodetelefoner. Jeg skal dit nå for å høre de gamle innspillingene. Jeg blir med deg for å lære mer om livet hans. Historien er mer interessant når man hører musikken. Jeg skal finne informasjonsboken om hans tidlige år. Leksjon 10. Olympisk mål. Utøverne ser veldig stolte ut over å representere nasjonene sine. De olympiske leker er en svært gammel og edel tradisjon. De ser på muligheten for en fredeligere verden. Jeg er enig i at idrett kan bringe mange forskjellige kulturer sammen. Dette oppfyller det opprinnelige målet til Pierre de Coubertin. Han ønsket at idretten skulle bidra til et bedre samfunn. Konkurransen skal være rettferdig og respektfull for alle. Det er inspirerende å se et så høyt nivå av menneskelig dyktighet. Synes du lekene er for dyre for vertsbyene? Det er et svært kontroversielt tema i nyhetene i dag. Noen byer sliter med å betale for de nye stadionene. Lekene bringer imidlertid mange turister til lokalområdet. Det er et veldig stort ansvar for enhver moderne by. Jeg håper fokuset forblir på utøvernes ånd. Verden ser på disse kampene med stor spenning. Jeg skal heie på løperne i det siste løpet. Jeg håper de slår verdensrekorden i kveld. Det vil bli et svært historisk øyeblikk for sporten. Jeg blir her for å se hele arrangementet. Leksjon 11. Forbud mot kvinner. Jeg skriver en artikkel om skoleidrettens historie. Visste du at kroppsøving har endret seg mye? Da programmene først ble organisert, var de svært forskjellige. I Nord-Amerika var kvinner forbudt å delta. Det virker veldig urettferdig mot moderne studenter som oss. De brukte såkalte medisinske grunner for å holde kvinner ute. De trodde at intens trening var farlig for dem. Nå vet vi at trening er sunt for alle. Det tok mange år med protester å endre disse gamle reglene. Kvinner kjempet for retten til å spille og konkurrere. I dag er kvinnelige idrettsutøvere blant de beste i verden. Jeg er glad for at de gamle ideene ikke lenger blir akseptert. Likestilling i idrett er et svært viktig samfunnstema. Hver elev skal ha de samme mulighetene til å lære. Jeg vil inkludere disse faktaene i min avsluttende historieoppgave. Du bør også nevne de berømte lederne av bevegelsen. Jeg skal lete etter navnene deres i skolebiblioteket. Oppgaven din vil være veldig interessant for professoren vår. Jeg blir ferdig med første side før neste time. Leksjon 12. Lokalklubb.
Det er et nytt skilt på tavlen ved siden av heisen. Handler det om den lokale hageklubben i parken vår? Ja, de ser etter nye medlemmer denne måneden. Er du interessert i å bli med i en lokal klubb, John? Ja, jeg vil møte nye mennesker og hjelpe byen. Jeg liker å dyrke blomster og friske urter på balkongen min. Du ville vært et svært verdifullt medlem av gruppen. Det er en flott måte å forbedre lokalmiljøet vårt på. De møtes hver lørdag morgen på Samfunnshuset. Jeg skriver meg på listen etter jobb i dag. Vi kan gå til møtene sammen hver helg. Å ha en hobby gjør livet mye mer interessant. Jeg vil lære å dyrke mine egne grønnsaker. Ferske tomater fra hagen smaker mye bedre. Det er også en veldig sunn måte å bruke tiden sin på. Jeg gleder meg til vårt første møte med naboene. Jeg tar med noen hageredskaper som vi kan bruke. Takk for at du fortalte meg om denne fantastiske muligheten. Jeg er glad for å ha funnet en måte å hjelpe lokalsamfunnet vårt på. Leksjon 13, delt regning. Jeg dro til supermarkedet for å kjøpe melk og brød i dag. Jeg glemte gi deg pengene for de tingene i går. Ikke bekymre deg for det i det hele tatt akkurat nå, Anna. Jeg vil være sikker på at vi begge betaler vår rettferdige andel. Bare legg det til den felles dagligvareregningen vår for måneden. Det er en veldig enkel måte å styre huspengene våre på. Jeg har kvitteringen i lommeboken min til dine arkiver. Vi burde kjøpe mer frukt neste gang vi er der. Jeg skal skrive det ned på listen på kjøleskapet. Trenger vi noe rengjøringsutstyr til kjøkkenet? Vi har nok såpe, men vi trenger flere svamper. Jeg henter dem på vei hjem i morgen. Jeg betaler internettregningen i kveld. Takk for at du tok deg av den oppgaven for oss, John. Vi er et veldig godt team når det gjelder gjøremål. Det er mye enklere å bo sammen når vi er organiserte. Jeg er enig i at tidlig kommunikasjon er veldig nyttig. Jeg skal sjekke det totale beløpet på regningen vår i kveld. Jeg lager middagen mens du regner ut. Leksjon 14, gitarøving. Du spilte den sangen med mye følelser, Anna. Takk, jeg var veldig nervøs før jeg begynte. Jeg øver på gitar i en time hver dag hjemme. Det er en stor forpliktelse til din musikalske kunst. Har du vist talentet ditt til mange før? Dette er første gang jeg har spilt for et publikum. Du høres allerede ut som en profesjonell musiker. Jeg har lyst til å bli med i et lokalt band neste år. Du har ferdighetene til å lykkes veldig bra på scenen. Hvilken musikkstil liker du best å spille? Jeg liker å spille klassisk rock og noen jazzmelodier. Musikk er et universelt språk som alle forstår. Det er en fantastisk måte å uttrykke følelsene dine på. Jeg kommer til å fortsette å øve hver morgen før skolen. Konsistens er den eneste måten å nå målene dine på. Jeg håper å skrive mine egne originale sanger veldig snart. Jeg skal høre på dem når de er klare, Anna.
Din støtte betyr mye for meg som en venn. Jeg skal hjelpe deg med å finne et sted å opptre neste gang. Leksjon 15. Værpåvirkninger. Regnet faller veldig kraftig i ettermiddag. Været påvirker virkelig hverdagen vår, John. Det gjør det spesielt i våre utendørsaktiviteter. Jeg ville ut og løpe en tur i parken i dag. Nå må vi holde oss inne for å holde oss tørre og varme. Gjør det kalde været deg litt trist? Jeg foretrekker det sterke solskinnet i sommermånedene. Mange holder seg hjemme når det regner slik. Trafikken går veldig sakte på hovedveien. Jeg håper bussen kommer presis, så vi ikke blir forsinket. Jeg sjekker ankomsttiden på mobilen min. Vitenskapen sier at sollys er svært viktig for helsen. Derfor føler folk seg bedre om våren. Vi bør planlegge en innendørsaktivitet for i kveld. Vi kunne gå på kino for å se en ny film. Det er en perfekt plan for en regnfull fredagskveld. Jeg skal se etter kinotidene med en gang. Bussen kommer rundt hjørnet der borte. Jeg holder paraplyen mens du går inn i bussen. Leksjon 16. Innendørs natur. Du har mange fine planter i stuen din. Jeg elsker å ha naturen her inne hos meg. Det er virkelig en flott måte å bringe det utendørs inn på. Det gjør at luften føles mye friskere og renere. Er det vanskelig å ta vare på så mange forskjellige typer? Du må vite hvor mye vann hver enkelt trenger daglig. Denne grønne planten har veldig store og skinnende blader. Det er en tropisk plante som elsker den sterke solen. Jeg ønsker å kjøpe en liten plante til mitt eget kontorbord. En liten kaktus er veldig enkel å holde for en nybegynner. Jeg skal se etter en på det lokale markedet på lørdag. Planter bidrar også til å redusere stress når du jobber. Jeg trenger mer ro i de travle arbeidstimene mine. Jeg kan gi deg en liten stikling fra denne planten. Det er veldig snilt av deg å dele hobbyen din. Jeg skal legge den i en liten potte til deg i dag. Jeg skal ta veldig godt vare på den, det lover jeg. Du vil se hvor mye glede litt natur gir. Jeg skal finne et bra sted til den nær vinduet. Leksjon 17. Sortering av hauger. Du har masse klær i dette lille skapet. Jeg har ikke organisert tingene mine på veldig lenge. Når du har sortert dem, kan vi se hva du trenger. Gå gjennom hver bunke og vær ærlig med deg selv, Anna. Bruker du fortsatt denne gamle gule genseren? Jeg har ikke brukt den genseren på 3 år. Så skal det gå i donasjonsbunken for andre. Jeg synes det er litt trist å måtte gi slipp på de gamle tingene mine. Du vil ha mye mer plass til de nye klærne dine. Det er sant, og et rent skap er veldig tilfredsstillende. Vi bør organisere skoene dine etter farge og stil. Det vil hjelpe meg å bli raskere klar om morgenen. Jeg legger vinterjakkene bakerst i skapet. Vi trenger dem ikke før i november måned.
Du gjør en veldig god jobb med denne vanskelige oppgaven. Jeg setter pris på hjelpen din med dette rotete prosjektet, John. Vi er nesten ferdige med den siste hyllen. Jeg tar med meg donasjonsposene til veldedighetssenteret. Jeg skal hjelpe deg med å bære dem til bilen din med en gang. Leksjon 18. Utfordrende utsagn. Vitnene avgir nå sin forklaring for dommeren. Den juridiske prosessen er svært streng og svært detaljert. Vitnet blir kryssforhørt av tiltaltes advokat. Dette sikrer at sannheten kommer frem i retten. Dette betyr at et vitnes forklaringer kan bestrides. Advokaten ser etter eventuelle feil i historien. Det er en rettighet som enhver tiltalt person har i systemet vårt. Synes du det er vanskelig å være vitne? Det kan være veldig stressende å svare på så mange spørsmål. Dommeren må forholde seg nøytral under hele rettssaken. Juryen vil avgjøre om personen er skyldig eller uskyldig. Rettssaker kan noen ganger ta svært lang tid å avslutte. Vi må studere bevisreglene svært nøye. Jeg ønsker å bli forsvarsadvokat i fremtiden. Du har et veldig logisk tankesett for advokatyrket. Takk, jeg skal fortsette jobbe hardt i timene mine. Vi burde delta i en ordentlig rettssak i det lokale tinghuset. Det ville være en svært verdifull læringsopplevelse for oss. Jeg skal sjekke timeplanen for neste tirsdag morgen. Leksjon 19. Kulturelt ekteskap. Vi studerer de ulike typene ekteskap i dag. I noen kulturer spiller familier en veldig stor rolle i valget. Noen tror at disse fagforeningene er mer stabile. De har mindre sannsynlighet for å bli skilt i slike samfunn. Det er et svært kontroversielt tema i vestlige land. Folk i Vesten foretrekker å velge sine egne partnere. De tror at personlig kjærlighet er den viktigste faktoren. Skilsmisseraten er imidlertid mye høyere i disse landene. Tror du at slektninger kan bidra til at et ekteskap lykkes? De kan gi emosjonell støtte og nyttige råd. Men alle par trenger også å ha sitt eget privatliv. Balanse er nøkkelen til et sunt og langt forhold. Kultur endrer seg sakte etter hvert som verden blir mer sammenkoblet. Vi ser mange unge mennesker som følger nye tradisjoner i dag. Jeg er interessert i hvordan den moderne familien vil se ut snart. Sosiologi hjelper oss å forstå disse globale endringene. Jeg blir ferdig med forskningen min på dette emnet i helgen. Jeg kan dele noen artikler fra mine nylige studier. Jeg skal lese dem før vi møtes til time på mandag. Leksjon 20. Nye briller. Du ser veldig annerledes ut i kveld, Anna. Jeg bruker de nye brillene mine for første gang i dag. Ja, jeg la merke til at de kler deg veldig bra. Hvor fikk du tak i dem, Anna? Jeg kjøpte dem i den lille butikken i sentrum. De er veldig trendy og passer perfekt til ansiktet ditt. Jeg trengte et nytt par fordi de gamle mine var ødelagte. Kan du se mye bedre med disse nye linsene? Alt er veldig skarpt og veldig klart nå.
Det er viktig å beskytte øynene når du jobber. Jeg bruker mange timer hver dag på å se på en datamaskin. Du bør ta en pause hvert 20 minutter. Jeg skal prøve å huske det for helsens skyld. Har de andre farger av denne spesifikke rammen? De har dem i svart, sølv og også blått. Jeg kan dra til en butikken for å se selv. Jeg kan gi deg adressen til butikken senere. Takk, jeg vil gjerne se samlingen deres. Jeg sender posisjonen til telefonen din med en gang. Leksjon 21. Gavegivning. Det finnes mange forskjellige typer fester i kulturen vår. Folk feirer når de er ferdige med skolen eller får en ny jobb. Naboene mine fikk en ny baby forrige uke. Det finnes hundrevis av grunner til å ha en fest. På noen fester må du ta med en gave til verten. Hva er en god gave til en innflytningsfest? En plante eller en fin flaske olivenolje er tradisjonelt. Skal gaven alltid være veldig dyr? Nei, en omtenksom gave er mye bedre enn en dyr en. Jeg liker å gi gaver som er nyttige for hjemmet. Det viser at du bryr deg om venner og familie. Noen ganger er et enkelt kort nok til å vise din kjærlighet. Folk har også fester bare for å møte naboene sine. Sosialisering er en veldig viktig del av hverdagen vår. Jeg planlegger en liten middag til bursdagen min neste måned. Jeg skal absolutt ta med en spesiell gave til deg. Jeg gleder meg til å se alle hjemme hos meg. Jeg skal hjelpe deg med pynten til festen. Jeg skal begynne å sette opp gjestelisten i kveld. Leksjon 22. Høye vulkaner. Jeg har lyst til å besøke den store øya Hawaii en dag. Det finnes flere svært berømte vulkaner der. Mauna Loa og Mauna Kea er begge for tiden i dvale. Disse vulkanene er både veldig høye og når høyt. De når over 4000 meter over havet. Det er en veldig imponerende høyde for et hvilket som helst fjell. Forskere studerer dem for å lære om jorden. Er det trygt å gå nær toppen av vulkanen? Ja, mange turister drar dit for å se stjernene om natten. Luften må være veldig kald i den høye høyden. Du må bruke en tykk jakke selv om sommeren. Hawaii er kjent for sin unike og naturlige skjønnhet. Jeg vil se de svarte sandstrendene nær kysten. Naturen er både mektig og veldig vakker, John. Vi bør beskytte disse spesielle stedene for fremtiden. Jeg skal se etter flere bilder fra Hawaiiøyene. Jeg skal finne et kart over turstiene til oss. Vi kan planlegge en langtur til neste år. Jeg skal begynne å spare penger til flybillettene våre. Leksjon 23. Lørdagsparken. Værmeldingen for denne helgen er veldig god. Vi burde tilbringe litt tid ute i frisk luft. Perfekt for moro skyld, la oss samles denne lørdagen. En morsom dag i parken ville vært veldig avslappende for oss. Vi kan ta med noen smørbrød og litt kald juice. Jeg tar med en frisbee så vi kan spille et spill.
Det er en vakker innsjø midt i parken. Kan vi leie en liten båt i en time der? Ja, det er en veldig populær aktivitet for familier. Jeg håper at parken ikke blir for overfylt på lørdag. Vi bør komme tidlig for å finne et bra sted. Jeg møter deg ved hovedporten 10:00. Jeg tar med meg den nye boken min for å lese den under trærne. Det blir en veldig fredelig og lykkelig dag for oss. Jeg gleder meg til den lille pikniken vår. Jeg skal lage maten på fredag kveld. Takk for hjelpen med forberedelsene. Jeg er glad for å tilbringe tid med en god venn. Vi sees på lørdag morgen, Anna. Leksjon 24, kjoleseksjonen. Du må finne en veldig elegant kjole til vielsen. Jeg ser etter en blå kjole som ikke er for kort. Du burde sjekke ut kjoleavdelingen deres på nett. De har et bredt utvalg av farger og forskjellige stiler. Denne lange silkekjolen ser veldig profesjonell og vakker ut. Prisen er litt høy for mitt nåværende budsjett. Kanskje de har et salg i løpet av denne helgen. Jeg skal sjekke rabattsiden på nettsiden deres nå. Har de gratis frakt til byen vår? Ja, hvis bestillingen er over $50, er det gratis. Det er et veldig godt tilbud for et nettkjøp. Jeg vil forsikre meg om at stoffet er av høy kvalitet. Du kan lese kundeanmeldelsene nederst. Mange sier at størrelsene er veldig nøyaktige. Jeg hjelper deg med å velge den beste til bryllupet. Jeg tror den mørkegrønne kjolen er favoritten min. Jeg er enig i at den grønne fargen kler deg veldig godt. Jeg legger den til handlekurven min med en gang. Jeg hjelper deg med å betale med kredittkortet mitt. Leksjon 25, reiseliste. Vi må sørge for at vi har alt på listen vår. Jeg har allerede pakket dressen og formelle sko. Flott, hva mer skal vi legge til på listen nå? Ikke glem ladeadapteren og et lokalt kart. Jeg må også ta med meg den bærbare datamaskinen min til presentasjon. Har du lagret filene på en liten flashstasjon? Ja, jeg har en sikkerhetskopi i skinnvesken min. Vi bør ta med en liten paraply i tilfelle det skulle regne. Været i London kan være veldig uforutsigbart. Jeg legger et lite førstehjelpsskrin i kofferten min. Det er en veldig smart og praktisk idé, Anna. Vi må ankomme flyplassen 2 timer før tiden. Jeg ringer en taxi 6:00 i morgen tidlig. Jeg er litt nervøs for den lange flyturen. Du kan se filmer eller høre på musikk for å slappe av. Jeg skal prøve å sove så jeg er klar for jobb. Vi kommer til å ha en veldig vellykket tur sammen. Jeg skal sjekke passet mitt en gang til. Jeg skal dobbeltsjekke hotellreservasjonen med en gang.